Hjertelig velkommen tilbake til en ny del på min kanal. I dag så det en shoutout-video. Jeg har tenkt å shoutout til dere seerne mine, siden jeg synes at dere fortjener det. Så da vi på lista over hvem som har abonnert på meg, sånn at vi kan se hvem som har abonnert på meg, og velge ut hvem som får shoutout ut fra lista da. Så ser dere hvem som har abonnert på meg her, og vi begynner med han Tofab 26. Begynner vi med, og han skal gå inn på han, tenker jeg, for å sjekke ut hva han har å tilby oss. Han driver med Fortnite, ser vi i går, jeg ser dere videoen da. Han har 71 abonnenter, så gå og abonner på han. Og en ting til for neste YouTube, det at du må gå til YouTube-kommentarene deres, og så skriver vi at dere kommer fra shoutout-videoen min, hvis dere abonnerer på han da. Så at de vet hvor dere kommer fra. Gå i kommentarene, og så skriver dere det. Neste er Donkey Pizza uten norsk gaming. Han har 304 abonnenter, han er en trofast kar på kanalen, og han er på streamen og veldig aktiv, så han kjenner munn. Han driver med Fortnite, og lager video om juleklemmen og litt forskjellig. Så da bare sjekke ut han, så går vi tilbake til lista, og så hvem velger vi neste da? Det ser vi ut her, han Ole Antonsen, som neste chatter, at han har fått én abonnenter. Så sender han inn melding, og så skriver han at han kommer fra supportiveren min. Så da vet han hvor han kommer fra. Da ser dere det. Så går vi til neste YouTuber. Hvem blir neste? Vi tar han Madgear, han er en trofast fyr, og han har 151 av nøytter, ser dere der. Og han er en trofast kar, da. Han driver med FIFA og GTA og Far Cry og streamer innimellom, og han er en veldig, veldig, veldig trofast kar på navnet her også. Han har vært abonnert lenge, og så håper jeg dere kan gå og abonnere på han. Og så gå på en av de nyeste videoene hennes, og så skriv når dere kommer fra Satat-videoen til meg. Så da vet dere hvor dere kommer fra. Så hvem tar vi neste da, tror du, på lista? Vi tar og scroller nedover her, og så finner vi ut hvem vi tar neste. Nei, vi tar og Scopy, gjør vi. Ja, det er veldig gode YouTuber, som, ja, de er veldig med Fortnite og streamer og takker vi til deg, takker for 1000 abonnenter. Ja, da ser dere hva det går i der. Så gjerne gå og abonner på Scopy. Abonner på Scopy, det er en YouTuber som fortjener mer subs da. Og så går vi til neste YouTuber, og skal vi se hvem det blir her. Etterfra lista da, ja, hvem blir det da, etterfra lista, ja, til han Jonas tar jo abonnerer, han har 7 abonnenter, det synes jeg litt lite, så jeg synes han fortjener mer abonnenter, så jeg håper dere går også abonnere på han Jonas, fortjener mer abonnenter, han synes nå jeg, så da håper dere går og abonnerer til han. Så trykker vi på med vis mer, så at vi kan se flere folk som står på med, så kan vi liste opp i større utifra det. Så da kan vi ta vi neste, ta Peter og Mr. K, kan vi ta, siden de er kule YouTuber, det er samme som Sondre og Paps da. Det er altså far og sønn som driver med YouTube. Så det ser jo hva de driver på med, forskjellige kanalene deres og sånn. Så tenker jeg vi kan se på videoene deres da, hva de det å legge ut, de har testet nye urgen, han testet i nyeste videoene deres. Så driver de med å streame innimellom, så bare abonner på dem, går litt i Fortnite og ikke vlogger, ser dere. Så gjerne abonner på dem, så går vi tilbake til lista, og så tror jeg vi velger den siste YouTuberen for nå. Siste personen skal få shoutout, det er han Røyboy TV-bloggkanal, som skal få shoutout til meg nå. Det er en fyr som har 8 abonnenter, det synes jeg er litt lite, så gjerne gå abonner til han, abonner på han. Jeg har satt stor pris på det, og så kommenter, dere kommer fra shoutout-videoen min. Så han går i vlogger på kanalen hennes, det er det han driver på med. Så
så da setter du stakk for oss opp den her videoen. Husk å abonner og like, så snakkes vi neste over og ut.